Koffer. For jeg vil ikke. Hvem var det der, Oliver? Det er Anja. Kan du kjæresten din, Markus? Åh, nei! Hold deg over til ut! Vent, jeg fikk Chainspool start her nå. Nå har Oliver sjansen. Nei! Åh! Jo, jeg får dukt! Ok. Kom i helvete! Hvor er det ikke online? Er det jo det? Jeg vil bare si at det er veldig stille. Ja, det er if nå. Oh, he can still hear me because I'm at his house. Hold shaft! I'm at Sheikwitch's house. E 12! I fick E 12! Let's go! Gå och lägg det! Det var... Nej, jo, det var en tur. Guys, you gotta subscribe. Jävla pissar! You go back, What? Go back! Det var ikke så skjer. Improve world record med 1 sekund. Nice. Jag kör på.